Nå gjelder det! Vær hilset, portalmester. Takk for at du reddet meg. Tusen takk alle sammen for at dere reddet meg. Men vi har ingen tid å miste. Selv om Grev Moneybones dehabiliteringssenter er stengt for godt, er kaos fremdeles der ute og lager trøbbel overalt i Skylands. Jeg så Skyeater på nært hold. Hvordan kan vi stoppe noe så mektig, Mester Eon? Selve Skyeater er ikke problemet, Hugo. Filler nå! Jeg liker ikke dette. Det er det som lurer på innsiden vi burde være redde for. Mørket er beskyttet av den forheksede beskyttelsen til Kaos Dommedagsstasjon. Og det vokser seg stadig mektigere. Ja, ja, det er jo bare den ondeste kraften i hele Skylands. Høres jo ikke så ille ut. Du vet vel ikke tilfeldigvis hvordan vi kan stoppe den? Så lenge lyskjernen skinner, forblir mørket inne i Skyeater-monsteret. Inntil videre. Men vi må være raske, før hele Skylands blir ødelagt. Kom, Hugo. Vi har mye å gjøre. Det er jammen godt å ha Mester Eon tilbake. Hvis noen kan få oss i riktig retning, så er det ham. Enig. Vi kan ikke holde denne øya i bevegelse for alltid. Til slutt kommer vi til å støte på noe mindre trivelig. Å nei. Det er han. Jeg vet ikke hva dere har hørt av meg, men jeg er en legitim forretningsmann og entertainer. Jeg leverer bare en tjeneste og smiler for å holde humøret oppe i denne vanskelige tiden. Og du vet, tjene til litt salt i maten. Hvis du vil beholde overtaket, må du kjøre mot de beste. Og jeg har de beste. Jeg skal lære deg det du trenger, og jeg gir deg belønninger når du gjør det bra. Kom og snakk med meg her, når du vil ha noen utfordringer. Pendergast er en av de mindre kjedelige kontaktene mine fra gamle dager, Skylander. Det er best du sørger for at han ikke pønsker på noe. Dive Bomber. Kraftpropell. Torpedobøyer. Dobbeltorpedorør. Supercharge.
for å kjøre løp på fossilfestivalen her i forfrysningsbyen. Sus gjennom livsfarlige iskalle farvann og møt Skylands forhistoriske fossilinnbyggere ansikt til ansikt. Og husk, varm kakao til alle som går seirende ut av løpet. Klar. 3, 2, 1. Bang! Ah! Oi! Supercharge.
neste gang du klar for å kjøre løp, Skylander. Eller kom hit bort til meg for å få noen spesielle racing-utfordringer. Og nå jeg her borte. Osh, jeg bare suser av gårde. Hei, Skylander. Vi fant det, vi fant det. Mester Eon har en plan for å stoppe mørket. Kom igjen! Formelbølle-biblioteket er det en serie med bøker som forteller om hvordan man skal bekjempe mørket. Jeg tror at informasjonen i disse bøkene kan være det som skal til for å sikre oss seieren. Men det biblioteket er enormt! Bare ikke å nevne hjemsøkt! Du har rett. Selv om det ikke hadde vært forhekset, hadde det tatt oss mange år å finne det vi lette etter. Kanskje, kanskje ikke. Hva om jeg sa at jeg kunne skaffe deg en formelbølle til å hjelpe deg med å navigere gjennom formelbølle-biblioteket? Vil jeg vite hvordan? Hei, dette er helt ærlige saker. Ikke noe tull. Stort sett. En formelbølle i en kamparena jeg vet om har lovet å oppfylle et ønske hvis noen greier å beseire han i ringen. Det eneste vi trenger å gjøre er å melde oss på. Ja, du vet, å vinne. Hva sier du, Skylander? Er du klar til å bli stormester av bølle-arena-øya? Okay, dette er min type sted. Vi må finne en måte å snike oss inn på. Stopp på baksiden. Når vi kommer inn i arenan, blir det opp til Skylanderen å kjempe seg vei mot formelbølla. Åja, du. Og ta og se etter matboden. Jeg litt diggsugen. Velkommen til Bøllarenan, Skylander. Jeg har aldri sett deg her før. Her finner du de hardeste kampene på denne siden av Skrangleby. Men hvis du fast innstilt på å bli slept gjennom grusen, må du vekke opp heisreparatøren. Han sover på jobben igjen. Han er helt slått ut. Du trenger noe kraftig for å få han i gang. Spør miksemesteren. Han har sikkert noe med litt kick. Skylander av magielementet er sterkere i denne zonen. Riksutbytte! Nei, men har du sett? En ekte Skylander i laboratoriet mitt? Ikke akkurat en dagligdags hendelse, hvis du skjønner. Jeg har forstått det slik at du er ute etter noe med litt ekstra trøkk. Jeg har faktisk en flaske med vektig døde på bordet der borte. Det skulle gjøre susen.
banken. Det lukter som sokkeskuffet til et stenketroll. Sorry. Jeg bare lukket øya et øyeblikk. Ble ganske kjedelig her nede. Går liksom alltid glipp av bråket der oppe, skjønner du. Vil du at jeg skal sende deg opp til arenaen med eisen? Mine ærede skurkenknodel, og velkommen til Bøll og Krøll i ringen. I dag skal vår regjerende superkriger, den mektige Spellslanser, ta imot alle utfordrere i en regelfri konkurranse, der vinneren vinner alt. Men før dere skal få æren, må dere kjempe dere i vei oppover i systemet. På vei inn i Bøll-arenaen, den eksplosive og helgerne Fired Up Frontman! Fired Up Frontman! Du kommer virkelig til å kjenne trøkket når du står ovenfor den voldsomme bankingen fra Percussion Pounder! Percussion Pounder! Fortell meg, min kleine pilse, du spent? Til et spektakulært flyshow. Se på den fantastiske luftakrobatikken til de interdimensionale flygende sauene. Hvis du klarer å treffe dem, kan det hende de slipper fra seg en overraskelse, eller kanskje bare noen gode bakevarer. Gi en varm applaus til de flyvende sauene fra en dimensjon ingen vet noe særlig om. Ja, ja, mine liebchens, smell til! Den neste runden i Bøllearenaen begynner nå! Captain Bristle Stash. Til den store Verbrecher! Hvor har han hatt mann henne? Han ser ut som en piñata! Hahahaha!
nå, øyeblikket dere alle har ventet på. Jeg gir dere den hemmelighetsfulle ondskapen til den fantastiske Spellslamsor. Spellslamsor. La meg bare gjette helt vilt her. Du har kommet for å be om en tjeneste, eller hva? Informasjon? Selvfølgelig. Vel, dette er Bølle-arenaen, Skylander. Så la oss se om du har det som skal til for å få meg til å snakke. Se på meg, Skylander. Og se håpet ditt renne ut i sanden. Horren sliter! Ok, du vet hva de sier. Hvis du ikke kan vinne... Joks! Har du gått deg mot, Skylander? Velkommen til Marit-verden min. Jeg har fullstendig makt over deg. Hvis du greier å ta meg, skal jeg kanskje fortelle deg det du vil vite. Hva trenger du? Et kart. Jeg er her borte. Med min mester. Du kunne vel ikke tenke deg å ta over for ham? Hun her ser fryktinngytende ut. Vel, uansett. Det er bare å komme tilbake når som helst. Det er bra for omsetningen. Auf Wiedersehen, mine kjære størende sviberknollen havsjære! Løkselgere som blander seg. Å nei, han mener det ikke godt. Kunnskapen du søker er oppbevart i forfedrehallen, etset inn i de levende sidene av lys og mørk. Hei, hei, hei. Vent nå litt, Rann. Mener du at vi må lese alle disse greiene her? Finns det ikke en filmversjon eller noe? Åh, dere må nok gjøre mer enn å lese. Hvorfor får jeg følelsen av at det er noe han ikke forteller oss? Det var jo men godt å bli kvitt den eklingen der. Fikk en alvorlig mengde frysninger, hvis du skjønner hva jeg mener.
Formelbøllebiblioteket har noen av de farligste og mest verdifulle bøkene som har eksistert noensinne. Selv om det er forlatt, har jeg en følelse at vi kommer til å få problemer. Heldigvis for deg holder Mags på med å gjøre den siste finishen i den nye butikken sin. Selvsagt med den samme hyggelige eieren. Hei, Skylander! Velkommen til den helt nye akademibutikken! Kom inn og ta deg en titt! Så det er bare å ta en titt og bunke opp før vi drar, Skylander. Vi møtes hos Mester 1 når du er ferdig. Akademibutikken Skylander! Jeg er skikkelig stolt over den varestasjonsgreia jeg har der inne. Sjekket hva vi har på lager. Vi får inn nye varer hele tiden, så kom tilbake så ofte du kan. Og når vi er inne på det, sørg for å få med deg alle vingesafirene du finner. Med dem får du rabatt hos meg, hos depot-crewet til Sharpfin og hos frøken Persephone. Var det alt, Skylander? Mester Eon og de andre venter på deg. Lykke til, Skylander! Spellslamser fortalte at bøkene vi leter etter er et eller annet sted i Forfedrehallen. Men den er svær, og vi begynner å få dårlig tid. Derfor vil alle som ikke er absolutt nødvendig for å holde akademiet gående, bli sendt ut på dette oppdraget for å finne bøkene. Kaos og mørke er en trussel for oss alle. Dette er nøkkelen for å få en slutt på ondskapen deres en gang for alle. Wow! Skulle ønske jeg var like inspirerende som han fyren der. Men uansett, det er vanskelig å være entusiastisk for å dra til et bibliotek, eller hva, Hugo? Blåser jeg. Yes!
Dette stedet er helt utrolig. Se på alle disse bøkene. Jeg kunne blitt her for alltid. Hold fokus, Hugo. Det er én grunn til at vi er her, og det er for å finne ut hvordan vi skal stoppe mørket. Og vær forsiktig, for dette er ikke noe vanlig bibliotek. Kom igjen, Callie. Det er bare en haug med teite, støvete bøker. Dette er det kjedeligste oppdraget noensinne. Flynn! Tok deg! Der kan du se! Det er derfor jeg ikke leser! Mørkets ankomst av Pomfrey Le Fassbarum. Bra jobba, Flynn! Dette er akkurat det vi var ute etter. Er det? Jeg mener, selvfølgelig er det det. Jeg må jo bare innrømme, det første kapitlet er ganske fengslende. Skylandere av mørkeelementet er sterkere i denne zonen. Jeg tror jeg har funnet en bok om mørket. Men siden dette biblioteket er forhekset, er det nok best at du åpner den. Det må være noe her som kan fortelle oss hvordan vi kan stoppe det. Ta deg en titt, Skylander, og vær forsiktig. Før de gamle vismennene lagde portalen, utforsket de universet med magiske innretninger de kalte sprekkdannere. Men for å få spredd Skylands lys til andre verdener så fort som mulig, lagde de en kraftig sprekkdanner som åpnet en dør til en forbudt verden. Det var sånn det gikk til at de slapp en destruktiv kraft løs i Skylands mørke. Flere hundre år senere, i portalmesternes tidsalder, hadde Skylanderne blitt de mektigste skapningene som noensinne hadde eksistert. Ingen fiender eller noe annet kunne stå imot dem. Men mørket var fremdeles der ute et eller annet sted og ventet. Gikk det voldsomme vibrasjoner og etterskjelv gjennom hele landet. En voldsom ondskap ble manet frem i formelbøllenes festning. De uspekulerte formelbøllene hadde avdekket den samme forheksede innretningen som hadde sluppet mørket inn i Sverige for mange hundre år siden. Den mørke sprekkdanneren. Før de fikk brukt de magiske kreftene til å vekke mørket. Ja.
veien til citadellet hadde blitt et farlig sted. Farene sprang frem fra mørket. Formelbøllene trakk magi fra den mørke sprekkdanneren og matet mørket med energi. Skylanderne kjempet seg vei gjennom farene og stormet inn i formelbøllenes citadell. Mens en stor og grusom skygge sprang opp fra festningen. Den brølte med en dyp og ond stemme. «Se, Skylands! Jeg er tilbake! Alle skal frykte og adlyde meg! Jeg er mørket!» Jeg har alltid hørt at det var de gamle vismennene som slapp mørket inn i Skylands. Men jeg har aldri hørt om den mørke sprekkdanneren. Uansett, vi vet fremdeles ikke hvordan de til slutt greide å overvinne det. Vi må fortsette å lete, Skylander. Kanskje noen av de andre har funnet noe nyttig. Hei, Skylander. Se på dette.
dette. Noen ganger blir jeg så lei av historisk transkripsjon. Jeg skulle så gjerne gjort noe morsomt og sprøtt. En helt enkel og likefrem action-historie. Ja, noe som bare er en superspennende leirbål-historie med scenesterke helter som kjemper mot fiender uten noen spesiell grunn. Nei, ikke bare en kamp. En hel rekke med slag. Bølge på bølge med grusomme skapninger, bevepnet med skikkelige våpen og ingen motivasjon. Han grønner først, Skylander. Han helbreder de andre. Og så slåss alle bare helt vilt. Og hvert slag blir bare villere og villere og gærnere enn det forrige. Opp i nivå. Utjevner. Med beseirede fiender. En liten mental husklapp. Bruk et pseudonym når du skriver denne historien. Skerpings der borte har funnet noe. Ikke funnet noe så langt, men det ser ut som Sharpfin har fått tak i noe nyttig.
gjøre. Hei, Skylander, se på dette. Jeg har aldri sett så mange bøker på samme sted før. Første lysskvadronen. Den handler om en elitestyrke med jagerpiloter som angrep det onde styrker mot alle odds. Ser ganske turbulent ut der inne. Det er best å påkalle et flyvefartøy hvis du vil ta en titt. Supercharge. Mens kreftene til mørket ble større, tok de onde styrkene kontroll over himmelrommet og terroriserte landet. Alt håp virket tapt. Helt til en liten, dårlig utstyrt gruppe piloter ble satt sammen med et eneste umulig mål å holde den grusomme ondskapen i sjakk og gi Skylands innbyggere en sjanse til å flykte og komme seg i sikkerhet. Den første lysskvadronen fløy opp mot himmelen med elendige odds for å angripe trusselen. Mørket undervurderte heltene våre og sendte ut en liten gruppe jagere for å knuse dem. Og ble alvorlig skuffet. For de rettskaffende og modige pilotene. Thank you.
lysskvadronen hadde bestemt seg for å knuse den mørke galionen og resten av armadaen en gang for alle. Skvadronen tok knekken på motstanderne og fortsatte oppdraget. Til den første lysskvadronen. Uovervinnelighet. Ble mørkets armada knust av en liten gruppe heltemotige piloter som nektet å godta at oppdraget deres var umulig. Motet deres skulle inspirere alle til å reise seg mot mørkets makt. Det
hva jeg kaller seriøs flyving. Så du det, Skylander? Mørket er ikke allmektig. Det kan overvinnes. Du burde spørre Flynn. Det kan hende han har funnet ut noe nyttig. Hei, det er faktisk mulig, da. Av disse portalmesterkreftene. Hver portalmesterrangering gir deg tilgang til nye portalmesterkrefter. Hei, Skylander. Du må sjekke ut denne boka. Denne her handler om hvordan lyskjernen ble laget for å gi mørket grisefik. Det er sannsynligvis mer inne, men jeg er ikke så hypp på å åpne, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg er liksom forhekset og greier, men du kan jo ta deg en tur. Krigen med mørket var nesten tapt, og hele Skylands ble holdt i mørkets grusomme jerngrep. Men det var ennå en sjanse. En mystisk gjenstand laget av de gamle vismennene for å bekjempe mørket hadde blitt oppdaget. Den ble kalt lyskjernen. Men å finne hvor den befant seg ville vise seg å bli det farligste oppdraget noensinne. Skylander av teknologielementet er sterkere i denne zonen. Mørket visste at lyskjernen kom til å bety slutten, så det angrep. De mørke kreftene var uten sidestykke. De knuste fjell og broer med fullstendig ringeakt. Mørkets raseri rystet jorden og alt som eksisterte, for det visste at for at kreftene skulle kunne vokse, måtte lyskjernen forbli skjult. Selv ansikt til ansikt med denne skrekkelige ondskapen lot ikke Skylander seg vippe av pinnen og fortsatte oppdraget. Mørket på
påkalte de onde tjenerne sine for å utføre sine nedrige planer. Men de falt for Skylanderen, som slappe hauger med erfaring og verdikaker. Men de hadde allikevel tid til å stoppe og samle store hauger med skatter. Oppgraderinger er ikke billig. Begynte å bli desperat. Igjen og igjen angrep det med fornyet raseri. Bare for å bli slått tilbake av de modige Skylanderne. Og så, etter en lang reise, hadde de nådd det forsvunne citadellet til portalmesterne. Den rene energien fra lyskjernen var endelig funnet til slutt. Men langt unna herjet mørket videre. Yes, det ser ut som mørket nesten erobret Skylands i gamle dager, men så brukte de den gode gamle lyskjernen. Men boka slutta rett før den fete biten. Jeg gleder meg skikkelig til å finne ut hva som skjedde etterpå. Kanskje det står mer i den Mags fant? Jeg venter i spenning. Har du snakket med Mags ennå? Jeg klarer nesten ikke å vente her. Ganske kult. Ja, det handler om et ondt hydramonster. Det har jeg hørt om. Noen mørke portalmestere pleide visst å ha det som kjæledyr. Har du hørt på maken? Ha! Det er som å prøve å gjøre en honninggrevling med rabis husrene. Ikke spesielt god idé. Det ser ut som at du trenger et havkjøretøy for å lese denne. Dive Bomber. Supercharge. Mørkets tjenere var kjent for et livsfarlig menageri av skapninger og beist. Og ingen av dem var mer skrekkelig.
Ytterens appetitt for både mat og ødeleggelse var uten grenser. Mørke portalmestre hadde i et forsøk på å berolige favorittkjeledyrene sine samlet all maten i Skylands og sluppet den i sjøen. Folket var sultne og frarøvet alle ressurser, så de tryglet heltene sine, Skylanderne, om hjelp. Skylanderen kastet seg uten å tenke på farene ute i havdypet for å møte Hydraen. Men tilholdsstedet til denne Hydraen var fullt av farer og miner. Men Hydraen var ikke den eneste farlige skapningen i havet. Skrubbsultne Hydra Hatchlings gjemte seg blant stenene. Og de angrep uten forvarsel. Brekkefisken fra skrekkfallene svømte rundt i dette farvannet en kort stund. Lenger og lenger ned i dypet. Endelig var Skylanderen fremme i hulen til Hydraen. Der var maten den hadde stjålet. Uten å nøle snappet Skylanderen til seg maten. Hele havet ristet da Hydraen våknet. Hodene til Hydraen hugget til i raseri, og Skylanderen var trengt opp i et hjørne. Helt til en hemmelig vei ut av hulen åpenbarte seg. Skylanderen suste av gårde. Maten var for viktig til å ta risker. Skylanderen svømte fortere og fortere. Men Hydraen var vanvittig rask. Den kvernet vannet til et roterende kaos av skum og kom nærmere og nærmere, men rett der fremme. Geysiren, kunne den? Det kunne den! Mange kjevene til Hydraen snappet rundt vannstrømmene i frustrasjon. Den hadde blitt fratatt bytte og muligheten til hevn. Skylanderen leverte den stjålne maten tilbake til folket i Skylands og stoppet den onde skapningen. Du godeste, det var litt av en historie, Skylander! Får deg til å føle at vi er med på å skrive historie. Hadde det ikke vært kult om vi endte opp i en bok, alle sammen? Jeg skal vende på at den neste boka er enda mer spennende enn denne. Jeg tror Hugo endelig har greid å bestemme seg for en. Du burde dra og finne ham før han ombestemmer seg. Shark Tank. Denne boken heter Lys i mørket av Pomfrey Le Fussbottom.
Jeg har ikke lest så mye enda, men den forteller om å bruke lyskjernen til å ta knekken på mørket. Dette kan være den vi er ute etter. Respekt! De gode krefter hadde oppdaget den hemmelige plasseringen til lyskjernen. Men de innså snart at de gamle vismennene aldri hadde fullført denne fantastiske maskinen. En hemmelighet som hadde vært glemt frem til i dag. Men med mørket på vei for å sette inn nådestøtet, hadde de ikke noe valg. De kunne aktivere kjernen og risikere alt i et endelig slag. Og de kunne håpe på at selv en uferdig lyskjerne ville være nok til å holde mørket unna. Skylanderen kastet seg ut i det. Det kom bare til å bli én sjanse. Et stort angrep for å drive mørket mot selve kjernen. Men mørket hadde ikke tenkt å gi seg uten kamp. Mørket la feller for Skylanderen. Men Skylanderen lot seg ikke stoppe. Voldsomme krefter. Dette skal bli mitt livsverk. Noen ideer? Lefesbarum! Hva var det du kalte meg? Kærlig har rett. Du må finne forfatteren av boken. Hvis det finnes noen som vet hvordan man skal fullføre kjernen, må det være Pomfrey Lefussbottom. Ok, så hva venter vi på da? Vi stikker og finner av pomfrytdyden og gjør om lyskjernen til det feteste våpenet som finnes! Det er Tessa! Hun burde ikke fly her oppe! Det er for farlig! Vi får håpe at fuglen tok av for fallet. Oi, det ser ut som en ganske hard landing. Det er best du stikker og ser hvordan det ligger an med Tessa Skylander. Jeg må undersøke boken vi fikk fra Formulbøllebiblioteket for å få en pekepinn på hvor Pomfrey befinner seg.